Vi har også spurt ledere av barnesvarlig hvordan de synes de lykkes med å fremme barn som pårørende sine interesser. Og det de litt enige i at de gjør. Rogers beskriver i sin kjente endringsteori at ny kunnskap spres gjennom sosiale system, og at opinionsledere kan bidra til at andre endrer atferd. Gjennom å oppnevne barneansvarlige og gi dem en tidlig skolering, så forsøker man å bidra til en raskere kunnskapsspredning inn i helseforetakene. Men det da helt avgjørende at helseforetakene ikke mister farta, og tror at de har nådd målet når de barneansvarlige har fått opplæring. Helseforetakene må ta tilfart, og de må få med seg resten av helsepersonellet. Og man må skreddersy en videre satsing for å gjøre det lett å ta i bruk opplæring, kartlegging og informasjonsmateriell. Dersom man mister fart, så vil man kunne få en stor turnover blant de barneansvarlige, og alle ressursene går med til stadig nye runder med å skolere de, uten å komme videre. Mens den første halvparten av helsepersonell vil være enklere å få til å endre adferd, så vil full implementering også kreve at man bruker mer sosial støtte og klare forventninger overfor de som mindre endringsvillige. Vi vet at mange forbedringer og nye tiltak blir aldri tatt i bruk i stor skala, og de forsvinner i løpet av kort tid. For å oppnå en varig endring så kreves det mer enn å gjøre en ny praksis tilgjengelig. Og vi kan skille gjennom mellom en passiv spredning av kunnskap, la det skje det som skjer, eller en aktiv spredning der man hjelper det til å skje. Men begge disse strategiene har vist seg utilstrekkelig for å oppnå varige endringer i komplekse helseorganisasjoner. For å lykkes så må man implementere endringene, man må gjennomføre de, man må få det til å virke, og man må gjøre det sånn at arbeidet blir en del av en ny praksis, at det blir en rutine. Det blir et moteord å bruke begrepet implementering, og mange tror at det handler om å aktivt spre kunnskap gjennom kurs og nettside, mens det i realiteten kreves et svært systematisk arbeid over lang tid. Og flere forskere anbefaler at det opprettes egne implementeringsteam på et mer overordnet nivå, noe som har vist seg å redusere implementeringstida og sikre en mer kvalitetsmessig gjennomføring. Fiksen, en av de kjente implementeringsforskerne, har funnet at for å lykkes så må sentrale implementeringsdrivere være på plass. Det handler om valg eller rekruttering av personell, opplæring, veiledning og resultatevaluering av ny praksis. Alle disse tingene er sentrale for å bygge opp ny kompetanse. Videre må organisasjonen tilby administrativ støtte, datastøtte og samhandling med andre systemer og ledelse. For å måle implementeringsgraden så har vi brukt et spørreskjema som er utviklet av Fiksen, og som tidligere har vært brukt i Norge for å måle 10 års implementering av parent management training og multisystemisk terapi. Det består av 86 spørsmål med 7-11 spørsmål på hver delskala. Samlet så skårer de 5 helseforetakene høyest på at de har fått på plass sentrale implementeringsdrivere som datastøtte, administrativ støtte, ressurser og ledelse, med en gjennomsnittsverdi på 0,7. På opplæring og veiledning er gjennomsnittsskåret noe lavere, med 0,6. Helseforetakene skårer gjennomsnittlig lavt på rekruttering av barneansvarlig personell og på evaluering. Ledere og barneansvarlige samarbeider lite utad med eksterne systemer og har en gjennomsnittsskår på 0,2. Når vi ser på forskjellene mellom helseforetakene, så ser vi at totalskåren for implementering
viser signifikante forskjeller mellom helseforetakene. Der Stavanger, Rogaland A-senter ligger høyest på alle implementeringsdriverne, unntatt ressurser. Og Nordland sykehuset ligger lavest på alle implementeringsdriverne, unntatt systemarbeid. Nordland sykehuset skårer signifikant lavere på veiledning enn alle de andre sykehusene. Og man skårer også lavere enn Stavanger, Rogaland A-senter og Sørlandet sykehus på datastøtte og på ledelse. Når vi sammenligner koordinatorene for barn som pårørende ved de andre helseforetakene I Norge, med sumskåren for de fem helseforetakene, så ser vi at de skårer sine helseforetak noe lavere på implementeringskomponenter som evaluering, på datastøtte, på ressurser og på ledelse. Men vi ser også at koordinatorer for barn som pårørende skårer høyt på systemarbeid. Det gjelder også koordinatorer på de fem sykehusene. Barn som pårørende skal nå registreres I pasientens journal. Og alle helseforetakene har prosedyrer for hvordan dette skal gjøres. Da vi rekrutterte foreldre og barn til studien, så gjennomførte vi også en egen kartlegging over antall pasienter på enhetene som var foreldre, og hvor mange barn de hadde, og om de var registrert I journal. Tilsammen gjorde vi 594 slike registreringer. Vi finner at det forskjeller mellom fagfeltene på om barn som pårørende registrert I journal, der rus registrerer 71%, psykiatrien 61% og somatikken 51%. Det også klare forskjeller mellom helseforetakene, der Akershus og Stavanger Rogaland A-senter utmerker seg med en høy prosentandel som blir registrert I henhold til prosedyrene, mens Vestre Viken har høye registreringer I psykiatri og rus, mens de somatiske enhetene trekker ned. Nordland sykehuset og Sørlandet sykehus skårer lavere. Og vi har også sett dokumentert at det en sammenheng mellom grad av opplæring I journalføring til helsepersonell og faktisk registrering. Våres funn fra 2013-2014, når vi tok disse målingene, de ligger likevel klart over funn fra tidligere undersøkelser som har vært I 2012-2013. Men som vi ser, så det fortsatt en vei frem til full registrering. Og hvorfor nå dette så viktig da? Jo, det faktisk viktig å vite hvor mange barn det gjelder. Vi må vite hvor mange det I hvert helseforetak på de enkelte fagfeltene som I tjenestene. Barneansvarlige og behandlere har svart på et spørreskjema om familiefokusert praksis. Og de delt på, her har vi delt det inn på ulike delskala. Vi finner også her signifikante forskjeller mellom helseforetakene på fire delskala. Mulighet for faglig utvikling, kunnskap og ferdigheter, støtte til familien og behov for mer opplæring. Stavanger, Rogaland A-senter og Vestre Viken skårer høyest på mulighetene for faglig utvikling. Og Stavanger, Rogaland A-senter skårer høyest på kunnskap og ferdigheter. Sørlandet sykehus skårer middels, og Nordland sykehuset skårer lavest. Samlet beskriver helsepersonell at de litt enige I at de kan utøve familiefokusert praksis. Vi ser at helseforetakene skårer lavt på om de kan vurdere sykdommens påvirkning på barn. Men veldig positivt så skårer alle veldig høyt på at de komfortable med familiearbeid. Når vi ser på barneansvarlige som gruppe, så skårer de klart over andre behandlere. I hvilken grad foreldre og barn fornøyd med hjelpen? Her finner vi at Nordland sykehuset som skårer lavest på
på implementering og på støtte fra arbeidsplassen, kunnskap og ferdigheter, det helseforetaket da foreldrene minst fornøyd med hjelpen de har fått. Og Stavanger Rogaland A-senter som skårer høyest på kunnskap og ferdigheter samt mulighet for faglig utvikling, der er foreldrene mest fornøyd med hjelpen. Både de kvantitative og de kvalitative svarene vi har fått viser at det spiller en stor rolle hvordan man organiserer arbeidet. De kvalitative svarene på hva man har lyktes med er oppløftende. Og det beskriver at det kan være mulig å oppnå et godt arbeid i helseforetakene. Med forankring på toppledernivå, med engasjerte barneansvarlige, med felles opplæring og møtepunkt, samarbeid innad og utad, prosedyrer og kartleggingssystemer som fungerer, og en sterk opplevelse av å bidra i et meningsfullt arbeid. På den andre siden så står